Så fint å se at såpass mange hadde kommet hit på en søndagskveld også. Det er bra. Det er tydelig noen som vil høre Guds ord også i dag. Å være i Guds nærvær, å være sammen med andre av de hellige. Det er jo slik at når man er født på ny og har fått del i Guds ånd, så er det en frukt at man lengter etter de hellige samfunn. Hvis man er en kristen, men ikke lengter etter de hellige samfunn, dele liksom samfunnet med andre troende og være i Guds nærhet, da må vi stille spørsmål hva som ligger i den bekjennelsen vi har. Amen. Det står det i Guds ord at ingen kan si at han ikke elsker, at han elsker Gud hvis ikke han elsker brødrene. Så det er noe med at Guds kjærlighet utøst i våre hjerter ved den hellige ånd. Det gjør at vi elsker Gud og vår neste. Og mest av alt de hellige samfunn. Så det er herlig å være sammen, tilbe Gud og opphøye han. I kveld så blir det seriefinale, som de sier. Og i kveld vil jeg tale litt om hva vil det si å bli frelst? Hva innebærer det? Er det bare en engangstransaksjon? Er det en beslutning vi tar, og så er vi ved målet? Eller er det noe som pågår kontinuerlig i våre liv fra vi kommer til tro og inntil vi en dag er ved målet? Hva sier Bibelen om dette? Og slik jeg forstår det, så er det å være en borger av Guds rike, det er noe ganske radikalt, fordi at man blir en ny skapning ved den nye fødsel, og man overføres fra mørket til lyset, fra Satans rike til Guds rike, som vi allerede har sett på denne helgen, og man har fått del i en ny natur. Og det er et frø, for å ta en lignelse fra jordbruket, som er plantet i vårt indre menneske. Og når det frøet får næring, Guds ord, og vann, den hellige ånds nærvær, som vi drikker, så vil det uunngåelig spire og gro og produsere det det er ment til å produsere. Men hvis ikke det får næring, så produserer det ikke det det skal produsere. Det spirer ikke og gror ikke. Og jeg vil bare vise deg en lignelse i Markus 4. Dette var litt ute av det jeg hadde sett for meg, men jeg tror Herren minte meg om det. Markus 4, vers 26 til vers 29, så sier Jesus nettopp dette om det nye livet i Gud som en borger av Guds rike. Markus 4, 26 til 29. Og han sa, altså Jesus, Guds rike er som når en mann skal så såkornet i jorden. Og vi vet jo at såkornet er Guds ord. Det er den uforgjengelige sæd som føder et menneske på ny. Og vi leser videre fra vers 27. Han sover om natten og er oppe om dagen. Såkornet spirer og vokser, men han selv vet ikke hvordan det går til. Dette er det livet som plantes i oss ved såkornet ifra Guds ord. En uforgjengelig sæd. Men vi vet at avlingen i jorden er avhengig av næringsholdig jord. Og dersom ikke jorden får regn eller vann, så vil det som er plantet i jorden dø. Og sånn er det også åndelig. Og du vil finne det at både Jesus og de andre forfatterne i Det Nye Testamentet og i Bibelen for øvrig
bruker veldig mange sånne jordnære lignelser for å beskrive og illustrere åndelige sannheter. Og han fortsetter her i vers 28. Og dette verset understreker at dette har ingenting med eget strev å gjøre. Han sier, for jorden den gir avling av seg selv. Først strå, altså først vokser det et strå opp av jorden, og så på det strået kommer det et aks, og deretter modent korn i akset. Og vers 27, men når kornet blir modent, svinger han straks sigden, for høsten er kommet. Og i en annen lignelse sier Jesus at høsten det er tidens ende. Og han sier da at han skal sende ut sine engler, og de skal høste inn jordens grøde. Det er de frelste. Og da skal han ta ut av riket alle dem som er til anstøt og som driver med lovløshet. Så det er fullt mulig at ikke det nye livet vokser og gror og blir det det skal i våre liv. Og det har jeg lyst til at vi skal kikke litt sammen på her i kveld. Og vi skal begynne i 2. Peters brev, kapittel 1. Og vi skal lese fra vers 1 til og med vers 4. Og vi skal se litt i dybden på disse versene. Og mens du blar opp dit, så vil jeg påkalle Herren Jesus og hans nåde over meg og over oss alle. Far, i Jesu navn, Gud, vi tilber deg her i kveld, og vi ærer deg for hva du har gjort for oss. Og Herre, jeg ber at du må gi meg nåde til å undervise ditt ord, Herre. For jeg vet inderlig vel at jeg evner ikke å gjøre noe av den slags i meg selv. Men Herre, åpenbar du ordet ved ånden, og gi meg å legge det fram på en enkel og lett forståelig måte, så det blir anvendbart og faller i god jord i våre hjerter, Gud, både for de av oss som er her, og for de av oss som lytter der ute. Herre, det ber jeg deg om. La det falle i god jord og spire og gro og bli til det som du vil, Herre. I Jesu Kristi mektige navn. Amen. Så her i 2. Peters brev, kapittel 1, fra vers 1 til vers 4, så sier Simon Peter følgende. Simon Peter, Jesu Kristi tjener og apostel. Så det er han som er forfatter av brevet. Og så kommer neste er hvem det er adressert til. Han sier, til dem som har fått den samme dyrebare tro som vi, i vår Gud og vår frelser, Jesu Kristi rettferdighet. Jeg vil at du skal legge merke til den benevnelsen, den samme dyrebare tro som vi. I vår tid finnes det mange varianter av hva det vil si å tro. Der er mange forskjellige formeninger om hva det vil si å bli frelst. Det er mange diskusjoner omkring dette. Men det er åpenbart i Det nye testamentet at det var bare én tro som kvalifiserte til nytt liv. Og det er det som vi kaller for den apostoliske tro. Den troen som apostlene hadde, de som hadde vandret sammen med Jesus, de som hadde sett ham, de som hadde skuet ham, de som hadde rørt ved ham, de som hadde hørt hans forkynnelse, de formidlet videre det som var den ekte troen. Og det er det han legger i dette her, til dem som har fått den samme dyrebare tro som vi. Og jeg har lyst til å si at alt som avviker fra Bibelens ord og apostolisk tro kan i ytterste konsekvens føre til villfarelse. Jeg skal ikke gå inn på mye av det akkurat her nå, men jeg bare sier det når jeg står her. Og troen som vi har fått, den er i vår Gud og i vår frelser Jesu Kristi rettferdighet. Og han fortsetter med å si dette i vers 2. Nåde være med dere og fred
i rikt mål. Husker du hva vi har sagt denne helgen om at fred er noe som ikke kan fåes adskilt fra Guds rettferdighet? Så når han sier fred være med dere, så tar han det for gitt at de har fått del i Jesu Kristi rettferdighet. Fordi de har fått del i den samme dyrebare tro som apostlene. Men jeg vil at du også skal legge merke til at han sier nåde være med dere. Det er en utrolig interessant måte å omtale det på. For det er jo diskusjoner i vår tid, og har vært det gjennom menighetens 2000-årige historie, i hvert fall 1700 år av vår menighetshistorie, om hva nåde er for noe. Hvordan skal vi forstå nåden? Hvordan virker den i våre liv? Og det er i hovedsak tre teser. Og nummer én er at nåde, det er et ubetinget, altså den er ubetinget, den er grenseløs. Det betyr at hvis jeg har erfart nåden, så kan jeg ikke gå bort ifra den. At dersom jeg har opplevd nåden, så er jeg frelst, uansett hvordan jeg lever. Og så har du en annen definisjon på dette, og det er det som på engelsk heter irresistible grace, eller uimotståelig nåde. Og dette finner du ofte i reformerte sammenhenger, dersom de har en kalvinistisk teologi. Og nå skal ikke jeg bli for komplisert her, men de tenker som så at hvis et menneske genuint og ekte er født på ny, så vil Guds nåde tvinge seg på den personen. Altså, Guds nåde vil være uimotståelig. Og den vil produsere en ny skapning som kommer til syne gjennom helliggjørelse. Og de mener jo da at vi ikke kan velge dette her, men at Gud tvinger dette på oss på et vis. Og så har du den tredje definisjonen, og det er det som heter ufortjent favør. At nåde er en tilstedeværende kraft i våre liv som produserer det som vi ikke selv kan produsere, men at vi samtidig ved vår frie vilje kan velge det bort. Jeg trenger ikke å samarbeide med nåden. Jeg kan velge å gå bort og gå mine egne veier. Men hvis jeg velger å gå sammen med Gud og søke hans åsyn og være i hans nærhet, så vil nåden være et ufortjent favør i mitt liv som produserer det som jeg selv ikke kan produsere. Og jeg pleier å omtale nåden, altså den ufortjente favøret, på dette viset. Det er som en vind i ryggen som skyver oss fremover, som fører oss inn på en vei som vi ikke kan gå på i vår egen kraft. Det er en begunstigelse fra Herren selv. Og hvis du lurer på hva jeg tenker, så er det i kategori nummer tre jeg befinner meg. Nåden, den kan jeg velge bort. Det er ikke sånn at fordi at jeg har tatt imot Jesus, så er jeg frelst uansett hvordan jeg lever. Og det er ikke sånn at Gud overstyrer min frie vilje. Men nåden er et ufortjent favør som jeg kan velge å nyte av, eller jeg kan velge det bort og gå mine egne veier. Amen. Og når Peter sier nåde være med dere, så er det nettopp det han ber. Han ber om at nåden skal være en tilstedeværende kraft i de som brevet er skrevet til, sine liv. Og det er utrolig interessant, men i så å si alle Paulus sine brever, så innleder han skriftene sine med den samme frasen. Han sier, nåde være med dere. Og i slutten av brevene så sier han ofte, vår Herre Jesu Kristi nåde være med dere. Det var noe som de ba om at måtte være til stede i deres liv, for at de skulle bli det som de var kalt til å bli, i Kristus Jesus. Amen. Så nåden er en tilstedeværende kraft
som kommer til der vi ikke lenger strekker til i vår egen kraft og i våre egne anstrengelser, som løfter oss opp over våre begrensninger, og som produserer det som Gud vil ha produsert i våre liv. Og han sier, som sagt, nåde være med dere, og fred i rikt mål, i erkjennelsen av Gud og Jesus, vår Herre. Dette ordet erkjennelsen, på gresk er det epignosis. Det er et ord som beskriver en innsikt, en type åpenbarelse. Altså når Gud ved ånden avdekker for våre hjertets øyne hvem Jesus er og hva han har gjort for oss, så blir det en indrefølt erkjennelse. Og på den måten tilegner vi oss ved åpenbaring mer og mer av hans nåde og av hans fullbrakte verk. Amen. Og han sier videre fra vers 3. Ettersom hans guddommelige kraft, altså Guds guddommelige kraft, har skjenket oss alt som tjener til liv og Guds frykt. Og venner, når det gjelder Guds frykt, jeg må bare få lov å si det, men det er et presserende behov i vår tids kristenhet med Guds frykt. Og Guds frykt er ikke et ord som er utdatert. I 1. Timoteus brev så sier Paulus det at Guds frykt, han sier først at kroppslig øvelse er nyttig til noe. Meg og Bjørn Aslaksen, vi var ute på løpetur sammen her i fjor høst. Og vi hadde løpt et stykke, og så vi drev og jogget, og så drev vi og snakket om Guds ord. Og så snakket vi om dette her, at ja, noen bibeloversettelser sier at kroppslig øvelse er nyttig til noe, mens andre bibeloversettelser sier at kroppslig øvelse er nyttig til lite. Så vi ble enige om at det var mer riktig oversettelse til at kroppslig øvelse er nyttig til noe. Men så, for at ikke det skulle være forgjeves at vi var ute og løpte. Men så sier resten av verset, men Guds frykten, den har løftet for det livet som er nå, og for det som kommer. Og Guds frykt, venner, det er ikke noe sånn negativt, undertrykkende greier. Men Guds frykt, det er en sunn frykt for Gud og for evigheten, som hjelper oss til å leve rett, og til å kalibrere oss sånn at ikke vi viker ut til høyre og til venstre og lever som vi selv vil. Men det er en sunn frykt over at vi en dag skal stå innenfor ham og gjøre regnskap for livene vi har levd. Vi trenger Guds frykt, venner. Og jeg vil bare få lov til å understreke at det er mange forskjellige former for frykt. Og når vi snakker om Guds frykt, så er det ikke demonisk frykt. Det er noe som terroriserer. Det er noe som slavebinder. Det er noe som holder deg i fangenskap. Det er ikke det vi snakker om. Og det er heller ikke religiøs frykt. Det er heller ikke snakk om at hvis ikke du gjør det og det og det, så skjer det og det og det. Det er ikke det det er snakk om. Og det er heller ikke naturlig menneskefrykt. Altså når jeg snakker om menneskefrykt, så snakker jeg om at hvis du står på toppen av en bygning og ser ned og så, wow, så får du frykt for å falle. Det er naturlig frykt som alle mennesker har. Det er ikke det det er snakk om. Men Guds frykt, venner, det er noe vakkert. Det er en respekt for Gud. Det er en ærbødighet der man er varsom innenfor skaperen, innenfor mesterens åsyn. Der man trør varsomt fordi at man har et følsomt hjerte innenfor ham. Man ønsker å være han til behag, fordi at han har gjort så mye for oss gjennom korset. Guds frykt er noe sunt, noe som vi behøver som aldri før i vår tid. Så Guds guddommelige kraft i vers 3 har skjenket oss alt som tjener til liv. Og her er det greske ordet zoe. Det er Guds eget liv som han har skjenket oss gjennom sin kraft. Og igjen, provisjonen ligger, som allerede nevnt i vers 2, ved erkjennelsen av ham. I den grad vi får åpenbart Jesus og tilegner oss det han har gjort, i den grad blir vi forvandlet
og gjort lik som ham. Priset være Gud. Ved erkjennelsen av ham som kalte oss ved herlighet og guddomskraft. Ved dette, altså det som allerede er blitt sagt, er vi blitt skjenket de største og mest dyrebare løfter, for at dere gjennom dem skulle få del i guddommelig natur, etter å ha flyktet unna fordervelsen som tilhører lysten i denne verden. Venner, når Jesus døde på korset, så sier Paulus i 2. Korinther brev 1 og vers 20 at alle løfter, så mange som de er, har fått sitt ja og sitt amen i Kristus Jesus. Og når jeg blir født på ny og blir det som vi kaller rent teologisk for å være rettferdiggjort, så har jeg en juridisk stilling i Kristus. Jeg har en posisjon i ham. Men hva jeg rent subjektivt eller personlig har fått del i, er noe helt annet enn hvilken posisjon jeg har i ham. Forstår du? Det er en objektiv og en subjektiv side av det å tilegne seg det Jesus har gjort. Jeg har en stilling i Kristus, men det å få fatt i det og gjøre det til mitt, er en livslang prosess ved at jeg tilegner meg hans guddommelige natur og flykter unna fordervelsen som er i denne verden. Priset være Gud. Og når det gjelder rettferdiggjørelse, så er det noe annet enn det å være benådet. For eksempel, hvis jeg går ut her nå og raner en butikk, og måtte Gud forby at jeg noen gang skulle gjøre noe sånt, og jeg blir arrestert for det, og blir stilt fremfor dommeren, så kan det være at det kommer noen inn der og sier det at du, det her må ha vært en forferdelig dårlig dag for Hårnes. Han er normalt sett ikke sånn. Han er egentlig veldig snill, og han preker Guds ord. Og han er egentlig overhodet ikke sånn som det er der. Dommer, kan du benåde ham? Og hvis dommeren legger sin godvilje til, altså du forstår at dette er satt veldig på spissen, men hvis dommeren legger sin godvilje til, så kan han velge å benåde meg. Det vil si at jeg er fortsatt skyldig, men jeg slipper å bære konsekvensene eller sone straffen for det jeg har gjort. Han benåder meg. Mens rettferdiggjørelse, det er noe annet. Det vil si at når vi kommer til Jesus, så tilgir Jesus det som vi har gjort i fortid. Og Gud tar bort våre synder som om de aldri hadde skjedd. Altså det som er skjedd i fortid. Og han ikler oss Jesu Kristi rettferdighet og erklærer oss for å være nye skapninger i Kristus Jesus. Det er å være rettferdiggjort. Fortiden er utslettet. Du har fått en ny begynnelse. Det er blanke ark. Og ikke bare er fortiden slettet ut, men det er som om det aldri hadde skjedd. Du er ikke benådet, men du er rettferdiggjort. Og det er den stillingen vi har i Jesus Kristus. Men så har du fortsatt med deg skjødet ditt, den gamle, fallende naturen som tekkes mot verden, som tekkes mot synden, og som ønsker helt andre ting enn det Gud ønsker for oss. Og når vi er rettferdiggjort og er satt i Kristus og begynner å vandre, så er det at dødsprosessen over det gamle mennesket er ment å starte i vårt liv. Og Bibelen kaller dette for helliggjørelse. Det er den pågående frelse som pågår hver eneste dag i våre liv. Og vi er ikke ved målet når det gjelder helliggjørelse, før vi krysser mållinjen og går inn i de evige saler. Amen. Og dette går an å omtales på en annen måte. Så rettferdiggjørelse er i fortid. Det er da du kom til tro. Mens helliggjørelse er i nåtid. Det er noe som pågår kontinuerlig.
Det er en pågående prosess i mitt og ditt liv. Og så har du det siste aspektet, som er herliggjørelse. Det er når oppstandelsen, og for noen av oss opprykkelsen, finner sted. Det er når vi får alltid avlegge det gamle legeme her, og ikler oss et nytt legeme. Da kan vi si en gang frelst, alltid frelst. For da har vi ikledd oss vår nye bolig, og da går det ikke an å falle ifra. Priset være Gud. Men inntil vi når målet, så er det en pågående prosess hvor Guds nåde drar oss fremover så fremt vi tillater det, og helliggjørelsen pågår i vår liv for å frambringe mer og mer av den nye skapningen. Priset være Herren. Og her i 2. Peters brev 1 og 4, så sier han at ved dette som tjener til liv og Guds frykt, så er vi blitt skjenket de største og mest dyrebare løfter, for at dere gjennom dem skulle få del i guddommelig natur. Når Israel kom ut av Egypt, så skulle de innta det lovede land. Og Gud sa til dem at jeg har gitt dere hele Kanaans land. Så juridisk sett så hadde de allerede fått det. Men så sier han til Josva at hvert sted du setter foten på, gir jeg til deg. Så de hadde fått det juridisk, men de måtte selv innta det. Ved at de måtte gå til krig mot de forskjellige folkeslagene der. Og på samme vis, brødre og søstre, så er det et helt landskap som jeg og du skal innta. Ikke i vår egen kraft, men ved Guds nåde. Hvor provisjonen er i løftene. Og jo mer vi tilegner oss av den nye skapningen, jo mer tilegner vi oss av det hele det landskapet som vi har fått allerede juridisk, men som vi må tilegne oss subjektivt sett ved at vi inntar mer og mer av løftene. Jeg får se hvor mange her inne er ved målet. Hvor mange her inne liksom har alt som er tilveiebrakt gjennom Jesus Kristus. Opp med en hånd. Det var godt. Så vi er alle enige om at det er mer å innta. Og jeg tror de aller fleste her inne er også enige om at vi er ikke ved målet. Og det jeg har lyst til å si nå, det er at når vi snakker sånn som dette, så må ikke det føre til at vi liksom begynner å bite negler. Og liksom, er jeg frelst eller er jeg ikke frelst? Og tenk hvis det, og tenk hvis det. Men det må føre til Guds frykt. Det må føre til at vi vender oss bort fra verden, fra synden og til Gud. Og lever for ham. Og lever ut ifra den kjærlighetsrelasjonen. Så vil resten komme på plass av seg selv. Selv om jeg vet personlig at jeg ikke er ved målet enda, brødre og søstre, så går ikke jeg rundt og tenker, tenk hvis jeg ikke når frem, eller tenk hvis han diskvalifiserer meg. Aldri tenker jeg sånn. Men jeg ber Gud om å bevare meg ydmyk, liten. Jeg ber Gud om å bevare meg. Jeg ber Gud om å fortsette å øse ut sin nåde i mitt liv, sånn at jeg kan fullføre løpet. Og det er noe sunt over det. Men jeg går ikke rundt og biter negler og er redd. Ser du balansegangen? Amen. Det var en søster som var enig her. Priset være Herren. Så vi er kalt, venner, til å få del i guddommelig natur. Betyr det at vi blir guder? Nei, selvfølgelig ikke. I trosbevegelsen så er det mange som lærer det, at vi er guder med liten g. Vel, det er ikke det jeg sier her. Jeg snakker om at vi skal bli som Jesus i den forstand at vi er en ny skapning. Vi er ikke guder, men vi får del i hans natur. Og det er progressivt å tilegne seg det. I Galaterbrevet så blir dette her omtalt på en annerledes måte, men det er samme poenget. Galaterbrevet 5. Så sier Paulus, i vers 19 til og med vers 23.
Han sier at kjødets gjerninger er åpenbare. De er ekteskapsbrudd, hor, urenhet, skamløs utukt, avgudsdyrkelse, trolldom, hat, stridigheter, sjalusi, vrede, selvhevdelse, splittelser, partier, misunnelse, mord, drukkenskap, usømmelig festing og andre slike gjerninger. Om disse gjerningene sier jeg dere nå på forhånd, slik som jeg også sa til dere tidligere, at de som gjør slikt skal ikke arve Guds rike. Og dette her sier Paulus til mennesker som allerede tror. Så han sier at egentlig at disse ting må vi legge av oss. Andre plasser så sier han det på den måten at vi skal nå avlegge oss mørkets gjerninger og ikle oss Kristus. Amen. Og han sier videre her i Galaterbrevet 5 og vers 22. Men åndens frukt, altså åndens frukter, det er når den nye skapningen begynner å komme til syne til oss. Eller begynner å komme til syne i oss. Og legg merke til at det står åndens frukt i entall. Åndens frukt er kjærlighet. Og ut ifra kjærligheten springer de andre fruktene. Åndens frukt er kjærlighet. Og i kjærligheten er det glede, fred, langmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, saktmodighet. Og selvtukt. Loven er ikke imot slike. Altså Guds lov fordømmer ikke slike. Og dette er det som det vil si å få del i guddommelig natur. Vi blir forvandlet. Og Jesu liv åpenbares og kommer til syne i oss. Her beskrevet som åndens frukt i vår liv. Halleluja. Og for å ta et eksempel fra mitt eget liv. Jeg står her. Dog ufullkommen. Dog ikke ved målet, men på veien. Men jeg er radikalt annerledes enn det jeg en gang var. Jeg er kanskje ikke det jeg burde ha vært. Men jeg kan si deg én ting. At jeg er overhodet ikke det jeg en gang var. Og vet du hva? Det har ingenting med lovhiskhet å gjøre. Det er nåde. Nåden har forvandlet meg, venner. Jeg er en ny skapning, og det er noe i meg som lengter etter å bli mer lik Jesus. Det er ikke noe som jeg gjør i min egen kraft, men det er noe i meg som sier Jesus, mer av deg. Jeg lengter etter å bli som deg, Herre, og det er nåde. Halleluja. Priset være Gud, og jeg håper du også har det Abba-ropet i ditt indre. At du har en lengsel etter å bli mer lik ham. Halleluja! Det er noe vakkert med hellighet, venner. Det er noe vakkert med helliggjørelse i våre liv. Det er Gud som virker fram den nye skapningen, som forvandler oss, som gjør oss lik Jesus, hvor han tar liksom det mest skitneste, og det er oss syndere. Og så resirkulerer han oss. Og så legger han oss på dreieskiven. Forvandler oss. Og former oss til noe vakkert. Han former oss på ny i sitt bilde og i sin likhet. Priset være Gud. Og vi trenger i dag en appetitt for sann helliggjørelse. En lengsel etter å bli Kristus-lik. Etter å være en avbildning og avspeiling av hvem han er. For du skjønner det at når mennesker ser Jesus igjennom oss, og ser at vi vandrer i Guds kjærlighet, frie fra syndens lyster og den slags, så får mennesker lyst å søke Jesus og gripe hans frelse. Amen. Og når det gjelder dette med helliggjørelse, som er den prosessen hvor vi tilegner oss den nye skapningen, så sier Paulus noen interessante ting. Hvis du går med meg til 1. Tessalonikerbrev, kapittel 4. 1. Tessalonikerbrev, kapittel 4.
så sier Paulus. Akkurat i denne konteksten her i vers 3 så er det rettet til et konkret tilfelle. Nemlig at Guds folk skal avstå fra hor. Men det gjelder hele spekteret. Paulus sier i 1. Tessalonika brev, vi skal faktisk lese kapittel 4 og vers 3. For dette er Guds vilje, deres helliggjørelse. At dere skal avstå fra hor. Og så hvis du hopper ned til vers 7 og 8. For Gud kalte oss ikke til urenhet, men til helliggjørelse. Ser du at Gud kaller oss til helliggjørelse? Helliggjørelse, det er den prosessen hvor vi tilegner oss det Jesus har gjort for oss. Hvor det blir mitt, og hvor det blir ditt, og hvor vi forvandles og blir lik som ham. Og så sier Paulus, derfor, den som forkaster dette, forkaster ikke et menneske, men Gud, som også har gitt oss sin hellige ånd. Husker du hva som var åndens frukter? Helliggjørelsen bringer frem åndens frukter i våre liv, eller åndens frukt i våre liv. Og det er Guds vilje at Guds folk skal helliggjøres. Og i 2. Tessalonika brev, kapittel 2, og vers 13, så sier Paulus noe av det samme. Han sier følgende. Men vi skylder alltid å takke Gud for dere, brødre. Dere som er elsket av Herren. Fordi Gud fra begynnelsen, hør nå, utvalgte dere til frelse ved åndens helliggjørelse og ved tro på sannheten. Så Gud utvalgte oss til frelse, og frelsens provisjon ligger i åndens helliggjørelse. Hvordan helliggjøre seg? Jo, det er når jeg bruker tid med Jesus. Det er når jeg ser Jesus. Det er når Gud åpenbarer Jesus for meg. Og når Gud gir meg nåde til å avlegge det gamle og ikle meg det nye. Og det er en pågående prosess i enhver av oss sine liv. Det er helliggjørelse. Hellighet og helliggjørelse er ikke et sett med regler, brødre og søstre. Mange kristne, når de hører forkynnelse om hellighet og helliggjørelse, så tenker de med en gang at, oi, jeg må sette opp en liste med regler som jeg må følge. Og hvis jeg holder de og følger de, så er jeg bedre enn jeg var. Det har ingenting med helliggjørelse å gjøre. Helliggjørelse, det er noe som springer ut ifra innsiden. Det er ikke et sett med regler. Men det er et liv sammen med Jesus, hvor vi forvandles i hans nærhet. Amen. Og det er den hellige ånd som gjør det i våre liv. Og hvis du går igjen med meg til 2. Korinterbrev, kapittel 6, skal vi lese fra vers 14 og til og med kapittel 7 og vers 1. Det høres lenger ut enn det er. Men 2. Korinterbrev 6, 14 til kapittel 7 og vers 1. Her sier Paulus, dra ikke i fremmed åk med vantro. Altså, ta ikke del i det som er av vantro. Og vi kunne sagt mer om det, men det er ikke poenget mitt her. For hvilket fellesskap har rettferdighet med lovløshet? Altså det Paulus sier her er at hvis vi er blitt rettferdige, hvorfor skal vi da ha fellesskap med de som driver med lovløshet? For det å bli rettferdiggjort i Kristus, som vi var inne på i sted, det er synonymt med å bli en ny skapning. Rettferdiggjørelse er noe transformativt. Du kan ikke møte Jesus og forbli den samme. Og så begynner helliggjørelsen når vi tilegner oss mer og mer av det Jesus har gjort for oss. Og det er derfor Paulus sier, hvilket fellesskap har rettferdigheten med lovløsheten? Og så sier han videre, og hvilket samfunn har lyset med mørket?
Vi som er i Guds rike, vi er satt over i lyset. Og verden ligger i mørket. Hvilket samfunn har vi med de? Sier skriften. Og vers 15. Og hvilken samklang er det mellom Kristus og Belial? Belial er en annen form for Satan. Eller hvilken delaktighet har en troende, men ikke troende? Ikke misforstå dette her. Altså, vi omgås jo ikke troende på arbeidsplassen og i hverdagen for øvrig. Men det Paulus her sikter til, det er at ikke vi liksom finner oss til rette med de som ikke tror og har ting til felles med de, for vi er et annerledes folk. Amen. Og vi har del i en annerledes natur, og vi skal som kristne befinne oss i et annet rike. Og ha andre interesser, andre lengsler, andre begjæringer enn de som er i verden. Så skal vi selvfølgelig være blant dem fordi at vi skal vinne dem og nå dem for Herren. Men det er en annen sak. Og så fortsetter han i vers 16. Og hvilken enighet er det mellom Guds tempel og avguder? Og vi kunne ha sagt mye om dette. Og han fortsetter. For dere er den levende Guds tempel. Er du klar over at din kropp, så fremt du er født på ny, så er du et tempel, en bolig for den hellige ånd. Amen. Så vi må ta vare på kroppen vår og ikke tilsmutse det, men fremstille det som et hellig og velbehagelig offer for Herren, for at den hellige ånd skal få bo der og kunne manifestere Kristus gjennom oss. Amen. Og så sier Paulus videre, som Gud har sagt, jeg vil bo hos dem og vandre iblant dem. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk. Derfor, altså på grunn av de løftene, kom ut fra dem. Kom ut fra verden, sier Gud til oss her. Kom ut fra det vanhellige. Kom ut fra det verdslige. Kom ut fra det profane. Og vær adskilt. Rør ikke det som er urent, så skal jeg ta imot dere. Og jeg vil være far for dere, og dere skal være mine sønner og døtre, sier Herren den allmektige. Husker du hva vi leste i 2. Peters brev? Gud gir oss del i guddommelig natur. Det er dog progressivt å innta det, men adskill oss. La oss adskille oss med det verdslige, med det profane. For Gud har til hensikt å gjøre store ting iblant sitt folk i denne tid. Men han venter på at vi adskiller oss med det verdslige, med det profane. At vi stiller oss frem tilgjengelige for ham, så han kan fylle oss med sin ånd. Så han kan manifestere sin herlighet iblant oss. I et mye større monn enn det vi har sett til nå. Amen. Vi er, som sagt, tempel for den hellige ånd. Og vi er ment til å romme og bære Guds herlighet. Amen. Den er ment til å manifestere seg i sin fulle fylde når vi kommer sammen. Og derfor er det at Gud kaller sitt folk i denne tid til helliggjørelse. For at det skal bli mer plass til Gud. For at han skal kunne åpenbare seg i denne tid. Amen. Åh, halleluja. Gud kaller sitt folk til helliggjørelse i denne tid, venner. Og han sier videre, Paulus her, i vers 1 i kapittel 7. Derfor. Og ordet derfor står der på grunn av disse Guds løfter. Mine kjære, da vi har disse løftene, så la oss rense oss fra all urenhet på kjød og ånd, og fullføre vår helliggjørelse i frykt for Gud. Ser du forholdet, det innbyrdes forholdet mellom helliggjørelse og Guds frykt? Og i det verset her, i vers 1 i kapittel 7, så er det tydelig at selv om Gud er den som helliggjør oss ved ånden, så må vi samarbeide. For vi er skapt med en fri vilje. Og Gud er en gentleman, han tvinger seg ikke på oss.
Men vi må være villige til å la oss helliggjøre. Derfor sier Paulus andre steder, arbeid derfor på deres egen frelse med frykt og med beven. Altså med Guds frykt. Og så sier han, for det er Gud som virker i dere, både å ville og å virke for hans gode vilje. Så det er et samarbeid mellom Gud og hans operative nåde i vårt liv, og oss selv. Amen. Du må ønske det, du må ville det. Hva vil de si i dette her med rense oss fra all urenhet på kjød? Det er sikkert mange måter å forstå det på. Men utifra konteksten og de problemene som Paulus tar opp, både i 1. og 2. Korinterbrev, så er det en ting som er helt sikkert, at urenhet på kjød er seksuell umoral. Og for å ta dette inn i vår kontekst, i vår tid, er det mye seksuell umoral blant Guds folk i dag? Ja, det er faktisk det. Uten å fordømme noen, men jeg treffer stadig folk, faktisk hver eneste møte helg vi har, som er bundet av pornografi, onani. Denne helgen har det vært flere. Og dette nå stikker jeg seg et hånd inn i et vepsebol. Men skilte og gjengifte. Ekteskap kan oppløses. Jeg fordømmer ingen. Ikke misforstå meg nå. Men hva har skjedd med den kristne moralen? Hva har skjedd med gudsfrykten, venner? Kristne som lever som samboere. De lever som gifte. Og jeg hører folk som sier, som lever som samboer, at jeg har aldri hatt det så godt med Gud før. Altså, er det mulig å bli mer bedratt? Altså, de sier at jeg aldri har hatt det så godt med Gud før, og så lever de i åpenbar synd. Hvor er samvittigheten? Hvor er følsomheten overfor Gud? La oss gjøre som Guds ord sier. La oss rense oss fra all urenhet på kjød i denne tid, venner. Gud kaller oss til hellighet. Og skulle du sitte her og streve med seksuell umoral, jeg har gode nyheter til deg. Jesus setter fri hvis du ønsker å omvende deg fra det. Og ønsker at ikke det skal ha makt over deg. Jesus kan løse deg sånn i et nu. Og enkelte menn sier til meg, ja, men, og jeg mener ikke å være så detaljert, men de sier til meg, ja, men, jeg må jo tømme meg. Så tenker jeg, hva er det han sier for noe? Altså, følelsene våre skal ikke være herre over våre liv. Men Jesus skal være herre. Den som underordner seg, Jesus, har kontroll på følelsene sine. Amen. Det er faktisk så enkelt som det. Men vil vi bøye oss for Jesus? Det er det som er spørsmålet. Og han sier videre, rens oss fra all urenhet på ånd. Og det sier at flere måter dette også kan forstås på. Men dette har med det som har med okkulte ting å gjøre. I dag så er det utbredt med holy yoga. Med mindfulness, transcendal, eller hvordan du uttaler det, meditasjon, og andre praksiser som vi importerer fra buddhisme og hinduisme, og blander det sammen til en sånn buffet-kristendom. Få det ut. Det er urent. Og yoga blir ikke holy. Og du kaller det for holy yoga og sitter med mantraene dine og tenker på Jesus. Det er fortsatt en påkallelse av helt andre åndskrefter. Og det finnes utallige vitnesbyrd på folk som er bundet av disse tingene som trenger å bli satt fri. Amen. Gud vil ha et hellig folk i denne tid, venner. Et folk som er lidenskapelig forelsket i Jesus. Som lengter etter å være ham til behag. Et folk som lever underordnet hans herredømme. Som lever i kraft av hans nåde.
Og som bare sier, Jesus, her er jeg. Send meg, bruk meg, fyll meg. La meg være et kar til behag for deg. Amen. Det står en sånn foran deg her i dag. Og jeg sier ikke det for å opphøye meg selv, eller skryte meg selv. Men det er det jeg ønsker. Jesus alene. Jesus alene. Være han til behag. Vandre på hans åsyn. Bli forvandlet. Bli gjort lik som han. Og det er det jeg lengter etter. Å bære frukt. Å få høre på den siste dag. Velgjort, du gode og trofaste tjener. Priset være Herren. Denne verden her har ingenting å tilby meg. Ingenting whatsoever. Før jeg ble frelst, så søkte jeg etter lykke og etter pleasing i verden. Og jeg forsøkte med det ene og det andre, med alle slags narkotiske stoffer, med damer og med penger og med alt som var. Jeg solgte store mengder med narkotika og herjet på i mange, mange år. Ingenting kunne fylle det tomrommet jeg hadde på innsiden. Men når jeg møtte Jesus, så eksploderte hjertet mitt. Og jeg visste at det er dette jeg har letet etter hele mitt liv. Og alt annet, det ble søppel for meg. Og jeg gjorde som Paulus sier, jeg aktet alt for skrap for å vinne Kristus. Halleluja! Han er verdig alt sammen! Han holder! Han er mer enn nok for meg! Han fyller all min trang i herlighet! Han holder! Halleluja! Og faktisk talt så har jeg aldri levd så spennende som det jeg gjør nå. I etterfølgelse av Jesus. Priset være Gud. Halleluja. Det var en som sa det. Du, preacher, what is the sign that I am baptized in the Holy Spirit? Og så var jeg tegnet på at jeg er døpt i den hellige ånd. Og så ber han predikanten helt stille, og så sier han med et ord, trouble. For hvis du virkelig er fylt av den hellige ånd, og begynner å vandre etter Jesus, og blir en trussel for fienden, da får du problemer. Men Jesus tar deg gjennom det også. Halleluja. Så vi skal ta et par, jeg må ta et par skrifter der til før vi avslutter. Gå meg til 1. Johannes brev. 1. Johannes brev. Vi snakket før i dag om Jesu gjenkomst og tiden vi lever i. Og det er litt interessant at når det har med helliggjørelse og hellighet å gjøre i Det nye testamentet, så står det ofte i sammenknytning til Jesu gjenkomst. Dette med at Jesus kommer er noe som er ment til å motivere oss til en rett livsførsel. Og i Johannes, 1. Johannes brev 3, vers 1-3, så sier Johannes dette. Se hvilken kjærlighet Faderen har gitt oss, at vi skal kalles Guds barn. Derfor kjenner ikke verden oss, fordi den ikke har kjent ham. Så verden kan ikke forstå det livet som vi har i Gud, før det blir åpenbart for dem også. Fordi de kjenner ham ikke. Men når de møter ham, så kan de kjenne og forstå det livet som jeg og du har. Derfor er det at ikke det er noe enighet mellom en rettferdig og en lovløs, forstår du? Og så fortsetter han i vers 2. Elskede, nå er vi Guds barn, og det er enda ikke blitt åpenbart hva vi skal bli. Altså, vi vet ikke hvordan det nye legemet vil bli senest ut. Men dette vet vi, at når han blir åpenbart, når Jesus kommer, skal vi bli lik ham. For vi skal se ham som han er. Og det kan vi si amen til. Men i vers 3 så sier Johannes dette. Vær den som har dette håpet til ham, renser seg selv, like som han er ren. Så du ser det er et samarbeid mellom den hellige ånds helliggjørende verk, og at vi ønsker å la oss rense og hellige ved vår frie vilje. Amen. Åh, tenk at vi en dag skal få skue ham, venner. Ansikt til ansikt. Åh, da er det viktig at vi er ikledd hans rettferdighet, og at ikke vi er tilskittnet denne drakten som vi har fått av ham.
men at blodet har fått renset bort alle flekker som vi eventuelt har tilskitnet med underveis. Amen. Og i Hebreabrevet, kapittel 12, tror jeg det. Hebreabrevet 12. Så sier forfatteren i vers 14, Hebreabrevet 12 og vers 14, jag etter fred med alle mennesker og etter hellighet, eller noen oversettelser sier helliggjørelse, uten den skal ingen se Herren. Så hvis vi vil møte Herren, så renser vi oss selv, like som han er ren. Og uten hellighet skal vi ikke se Herren. Matteus 5. Matteus 5. Og vers 7. Eller, unnskyld, vers 8 er det vel. Ja, Matteus 5 og vers 8. Så sier Jesus dette. Salige. Og det ordet salige, det greske ordet makarios, det betyr de som har blitt ufortjent begunstighet. De som har fått del i et ufortjent favør. Salige er de rene av hjertet, for de skal se Gud. Amen. Salige, velsignet er de rene av hjertet, for de skal se Gud. Trenger vi helliggjørelse i vår tid? Oh yes, we do. Er det noe som nedtynger og som er et tungt åk å bære? Nei, ikke forstått riktig. Det er noe vakkert. Det er tilegnelsen av Kristus. Og jeg vil avslutte med Romerbrevet 8:29. Romerbrevet 8:29. Romerbrevet 8:29. Der sier Paulus, for dem som han, det vil si Faderen, kjente på forhånd, dem har han også forutbestemt til å bli likedannet med sin sønns bilde. Det er det som er helliggjørelse, å bli likedannet med Jesu bilde. For at han skulle være den førstefødte blant mange brødre. Så vi er bestemt til å bli gjort lik Jesus ved helliggjørelse, brødre og søstre. Gud kaller sitt folk i denne tid til helliggjørelse, til å forberede seg på det som kommer, altså evigheten, og det å se Jesus ansikt til ansikt. Vi har fått del i guddommelig natur, og ved at vi tilegner oss mer og mer av dette, flykter vi unna fordervelsen i denne verden. Jesus, jeg har lyst til å bare takke deg for ditt ord, Herre. Jeg vil takke deg for din gode, velbehagelige og fullkomne vilje. Og Herre, jeg ber Gud, at du må gjøre ditt verk i meg, i alle mine. At du må gjøre ditt verk, Herre, i alle oss som sitter her i dag. Alle de som lytter til oss der ute. Herre, ved din ånd, skap en lengsel etter å bli lik deg, Herre. Etter å helliggjøres helt igjennom til ånd, sjel og legem. Gud, gjør det for Jesu navns skyld. For at ditt navn skal æres. Herre, gjør det så din herlighet mer og mer kan åpenbares gjennom ditt folk. For det at du får et tempel som er innvidd og helliget for deg, Herre. Gud, i Jesu mektige og vidunderlige navn, så ber jeg, la din vilje skje. Og la ditt verk gå fram i denne tid, Herre. I Jesu dyrebare og mektige navn. Jeg priser deg, Herre, for at du helliger ditt folk og reiser opp en armé av mennesker
som er Jesus hengivne og full av Den hellige ånd. I Jesu Kristi mektige navn.